Da har vi kommet ut og skal vise litt hvordan man beholder et panelhus utvendig på vedlikeholdssiden. Med tanke på vask og bruk av malingstyper og hvordan det skal se litt ut i forhold til naboer og tilværelsen rundt. Når vi starter på et malingsprosjekt som det her, så begynner vi alltid med høytrykksvasking av huset, hvor vi bruker husvask. Spyler på husvasken, spyler det av igjen med høytrykken når det har fått stått og virket litt. Smører så på sopp- og algedreper med en gartnersprøyte med et sånt lavtrykk bare. Og så kan man skrape da eventuelt det som er av malingsfilm som er løst. Dertil så grunner man med en visir, og så går man på to strøk med maling. Her har vi tenkt til å male huset litt lysere for å få det til å passe bedre inn i nærmiljøet. Vi kommer også til å kjøre en runde her på vinduene, som er egentlig det største behovet på dette huset. Ved å gjøre sånn, så ser man fort at vask av hus utvendig er veldig viktig. Bilen hadde man vasket for lenge siden. Det man også må tenke på ved maling av hus, det er litt hvor beliggenheten er hen. Ligger vi på Vestlandet, så er det mye mer utsatt for slagregn, type sterk vind, sterk påkjenning for oljemalingen som ligger på panelen. Så er det egnet med en oljemaling, men på Østlandet for eksempel så er det mye mer egnet med en vannbasert hybridmaling. Den har ikke den høye glansen, men den holder på den glansen som er når man har et nymalt hus. Den holder den glansen mye lenger enn en oljemaling vil gjøre, som har en høyere glans i utgangspunktet. Her blir det et godt og fint resultat når vi har fått vasket og gjort det som trengs. Ved maling av utvendig hus så er det hovedsakelig tre typer med maling som blir brukt. Da har vi det første som er beising, hvor det er en oljebeis som blir brukt. Det er en veldig transparent maling som gjør at strukturen i treverket er veldig synlig. Så har du en dekkbeis som gjør også at det er synlig panelet, men som trenger ikke så mye inn som det beisen gjør. Til slutt så har vi en oljemaling som blir liggende mye mer utenpå panelen. Det er også en mye mer dekkende malingsfilm som blir liggende da. Det man må huske ved maling, det er at hvis man gjør grunnarbeidet godt og nøyaktig, så vil resultatet også vare mye lenger. Da kan det gå opp til 10 år før man trenger å ta neste behandling. Det man også må huske på når man maler et hus, det er at man ikke maler panelveggene som er i solen.